Vel, det er den internasjonale lærerdagen i dag, Rune. Ja, da kommer jeg til å tenke litt på den tiden jeg gikk på skolen. Jeg gikk ikke i barnehage, for jeg vokste på en gard i Lom og drev med mine ting der. Så da er skolen som var mitt oppholdssted. Og jeg tenker da å tenke på en lærer som betydde mye for meg, en som heter Solveig. Hun var en naturlig autoritet, og hun var stødig, hadde humor, og hun så den enkelte elev, inkluderer det. Og så stilte hun krav samtidig som hun var støttende. Og det er ofte tenkt på at ja, Solveig hun var et eksempel på en god leder. Og en god lærer. Men skole og barnehage, ja. Det er viktige institusjoner for samfunnsutvikling og danning. Jeg tenker at det er viktig at den oppvoksende generasjonen får kunnskap. Det er styrket demokratiet vårt. Vi prater mye om bærekraft og bærekraftmål i Volda kommune for tiden. Og dette med å få god kunnskap til å løse fremtidens utfordringer, og det er ferdig med å se læreren i skole og i barnehage. Dette er helt nødvendig for å takle dette med utenforskap, demokratiet som skal fungere, og dette med demografien, stadig flere eldre, da finner løsninger på de store samfunnsutfordringene. Ellers er skolen og barnehagen en plass der ungen og eleven opphelser store deler til dagen, slik at det betyr mye det å ha gode opplevelser, det å få mestring for å takle hverdagen, som gir grunnlag for å takle selve livet. Og det er klart at du som lærer har en viktig rolle, og du som barnehagelærer. Og da var det med å skape disse gode opplevelsene som gjør at i fremtiden så har disse elevene og ungen, når de var voksne, gode minner at ender fra den tiden vi gikk i barnehage og skole. Så har jeg stor respekt for den jobben du gjør som barnehagelærer og lærer. Og spesielt det dere har vært gjennom nå i koronatiden. Det har vært særskilt utfordrende. Jeg har stor respekt for dette og vil takke den enkelte dere for den store innsatsen. Så skal jeg bidra det jeg kan for å være med og medvirke og være en god skole- og barnehageeier. Og være støttende i de utfordringene som fremtiden møter oss. Ja, Per Igar, hva tenker du rundt dette her? Nei, Volda kommune, vi har trygge barn og unge som deltaker, mestre og lære. Og i dag hyller vi dere, som spesielt nå vi har vært gjennom en pandemi. Dere har vært fleksible, dere har strekt dere. Nettopp for at våre barn og unge skal kjenne seg trygge, ivaretatt, og at de skal lære. Jeg gikk jo i skole i en tid der læreren nok hadde et større fokus på klassen enn på enkeltindivider, men jeg husker likevel veldig godt de øyeblikkene jeg ble sett. Og i dag har vi forventninger til at alle våre lærere ser den enkelte, er i stand til å opprette gode relasjoner til den enkelte elev. Og ved siden av foreldre så er jo dere de aller viktigste personene i barn og unge sine liv. Og det er jo et stort privilegie og et stort ansvar. Særlig kanskje overfor de som trenger dere aller mest. Og for noen elever så er akkurat du den viktige forskjellen i livet deres. Så til alle lærere i Volda kommune, tusen takk for innsatsen og gratulerer med dagen.